Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny drømmeskåringsepisode her på kanalen. Og i dag er det på tide med en ny skruvideo. Så i dag tenkte jeg å starte cirka derifra, føre ballen cirka til dit, og så skru inn i lengste kryss. Så det er dagens drømmeskåringsplan. Går det? Vi får se. Da starter vi. Greit, så langt i denne sesongen har det gått bra. Mange fine mål, så jeg håper å fortsette med det. Så i dag er det på tide å få en skru inn i lengste kryss. Så vi får håpe at det går bra. Så her kommer dagens første forsøk. Det var alt for svagt. Veldig svak start, men det var i hvert fall riktig retning. Det er det beste. Det var riktig høyde. Sånn cirka. Bare litt for mye mot den siden, men det kan gå. Det kan gå. En litt sånn variert start, noen elendige, og noen sånn delvis ok. Og det kan bli bedre. Det kan det. Så vi satser på det. Det var veldig nærme. Veldig nærme. Den tenkte jeg at går i mål, men nei da. Det var liksom litt for mye skru mot utsiden, fordi det er utfordringen her. For jeg skal skru den veien, og får jeg litt for mye skru, så skrur den vekk fra mål. Ja. Der satt den! Der satt den! Yes! Først en veldig nærme, og så klink tverre inn. Så den tar vi. Den tar vi. Ja, det ble mål, men den tar vi ikke. For en scoring! Var den bedre enn første? Se, målet rister enda. Det der må være det beste målet fra i dag. Ja, det er tidlig å si det. Jeg har akkurat startet, men ja. Ja. Så spørsmålet er, kan jeg få flere sånne? Vi prøver. Altså, det var bra skru og alt det der, men ballen sank veldig. For den fikk bra høyde, og så bare duppet den ned. Men det er mål. Mål er mål. Altså, jeg blir alltid nervøs når jeg skyter høyt over mål, fordi ballen kan sprette over gjerdet og ut i veien og ned mot sentrum, og ja, jeg gidder ikke å løpe ned dit.
Så det var en god start, men nå har det begynt å dabbe av. Litt sånne dårlige forsøk. Og det har skjedd før, at det har startet bra, og så gått dårlig. Eller så pleier det å starte dårlig, og så bra til slutt. Så jeg må bare ikke gi meg. Og da få en god slutt. Det skal vi prøve. Så hvis målet var litt større, perfekt. Altså, ja, men ikke høyt nok. Eller hva sier du? Er den godkjent? For meg? Nei, litt for lav. Men fint mål. Den der kunne vært perfekt. Det var litt for høyt. Ja, det er det eneste. Så litt lavere hadde vært perfekt. Ok, nå kommer det regn, så jeg får dekke til kamera. Yes! Rett i kamera. Endelig. For en scoring. For en scoring. Den tar vi. Så jeg tenkte da jeg så regnværet at skal jeg avslutte for i dag, eller skal jeg fortsette litt til? Og da jeg ser du, så regnet bratt i lykke. Ja, nå får jeg en blanding av regn og hårsle i øyet. Det svir. Men jeg prøver litt til. Men da tror jeg vi sier at det er nok for i dag. Jeg fikk endelig en god slutt, det jeg håpet på. Så det er jo helt perfekt. Ellers var det en bra dag, eller litt sånn variert dag. Det startet bra, og så var det dårlig, og så sluttet bra. Så egentlig en bra dag. Så det du kan nå er å stemme på din favoritt. Er det bare å si takk for at du så på. Husk å like, kommenter, abonner, følg meg på sosiale medier, Instagram, TikTok. Og så er det bare å sjekke ut mine forrige videoer, og så ses vi neste video.